ett gott norskt resultat. Inkast från Gunnar Halle. Långt inkast mot Klo. Keeper missar. Och domare har blåst för frispark för Tyrkias keeper. Har rätt den här för frisparket på det angreppet. Vi ser där också på landslaget hur farliga inkasten till Halle är som han har succé med på sitt klubblag. Den tredje gode ballen mot Flo. Och det ska vara straffe. Det är straffespark efter 12 minuter. Meget bra uppspel av Stig Inge Bjørneby som Jostein vinner det till luft och händer in för Jan Åge. Och så får vi fälling i fältet och det är glimrande gjort. Det är glimrande gjort. Glimrende där, han kaster sig in. Han, jeg skal vel ikke si at han går etter straffespark, men han jo så rutinert at han vet hva som skjer når han blir felt der, og han blir felt av Sedat, som har kommet inn. Og Kjetil Ekdal fortalte meg i går at han ser på keeper før han bestemmer seg hvor han skyter. Ekdal jo vanligvis veldig sikker og tar også straffesparken i klubben. Han har skåret 4 landslagsmål tidligere, Kjetil Ekdal. Og han skårer igjen, og Norge leder 1-0! Norge leder 1-0 over Tyrkia! Vi har spilt i 13-33! Målskårer Kjetil Rekdal fra Lietz. Etter dette fine angrepet, vi nevnte det. Bjørneby, Flo og til Fjørtoft. Og i alle protokoller så står det altså 1-0 Kjetil Rekdal. Dere husker mot Nederland så satt han vel frispark i fin posisjon. Det Bjørneby, helt over, heading 1, og det goll! Det 2-0 for Norge! Og det Jan Åge Fjørtoft som skårer sitt første VM-mål i denne kvalifiseringen. Og igjen det Bjørneby og Jostein Flo som gjør forarbeidet. Glimrende serve av Stig Inge på lengste stolpe, hvor Jostein går opp som et fyrtårn over alle tyrkerne, styrer ned til Jan Åge som setter nærmest i åpent mål. Glimrende norsk døde. Vi ser Bjørneby, han har kommet over på disse frisparkene. Flo er der, i tverligger, og han kan bare styre ballen i mål. Jan Åge Fjørtoft. Og han skårer sitt 14. landslagsmål. Og det første VM-målet altså i denne kvalifiseringen. Veldig nervøs foran kampen i dag, Egil. Og han fortalte meg at han aldri har vært i den situasjonen som i dag. Glimrende til Mini, der kan du gå rett mot målet. Velger å skyte, over. Glimrende flikk fra Jostein der, som sender Mini helt igjennom. Markeringsspilleren Reiset er uoppmerksom, som gjør at Mini stikker bak ryggen på han, og vi får en stor norsk målsjanse på det. Det jeg skulle si om Egil Olsen var, ja, vi skal først se Minis avslutning på halvvolley her, over. Egil Olsen står tydelig på at vi skal få bytte da. Leonardsen på Ingebrigtsen. Halle. Ja, det et godt skudd! Det et godt skudd, det langt hold fra Mykland. Og keeper har rett inn, må ta fram det aller beste han har på direkten her. Vel 25 meter, godt plassert. Går han på frispark. Så starter Hakan, kommer forbi. Målet åpent, og skudd utenfor. Det hadde gått utenfor, men Gunnar Halle var der. Vi var litt lite observange på det frisparket. Der står vi og sover. Tyrkia tar et kjapt, fint frispark som Hakan kommer helt igjennom på. Han runder Rosbach veldig fint, men han kommer litt langt ut på siden. Kommer litt langt ut på siden og får ikke noe godt treff på skuddet heller. Og glimrende spill av Tyrkia. Kommer til dørlinja. Og der burde det vært scoring. Det var et godt angrepsspill av gjestene fra Tyrkia. Ser her litt hva de kan. De er teknisk meget bra. Spiller seg gjennom på veggspill. Har høy klasse. Og det jo en 100% sjanse igjen. Og en dårlig avslutning som man nærmest avslutter på her, i stedet for å bruke breisida. Når vi har Rune Bratseth. Glimrende igjen og retning på streken. Ja, vi meget dyktige på disse dødballsituasjonene. Bjørneby. Farlig ball inn bak det norske forsvaret der. Ja, glimrende ball til Mini Jakobsen. Der kan han bruke farten. Og skårer! Mini Jakobsen skårer for Norge! I en god tyrkisk periode så går vi opp til 3-0. Mini Jakobsen er målskårer. 3-0 dere til Norge. Og vi har spilt 9 minutter av annen omgang. En glimrende ball var det.
glimrende norsk kontering hvor vi slår opp direkte I bakrommet på Mini som setter fart forbi Tyrkias nummer 5 og setter ballen elegant inn ved lengste stolpe. Glimrende norsk kontering, og da fikk vi akkurat spekelsa, ligger og venter på dem for å kontre og få resultatet. Det så ut som Tyrkia var feil med å feste et visst grep på det, men nå punkterer Norge kampen det måte. Unal. Der står det I kø! Og I stolpen! Og I mål! Det har liksom ligget I lufta. Og det Feia som skårer. Han skårer etter 11 minutter og 40 sekunder. Og det 3-1. Det starter med en kort tyrkisk corner og litt fram og tilbake. Og hvor denne åtteren Unal kommer seg løs og får slått et innlegg. Og hvor tyrkerne har veldig mange folk akkurat rett foran Einar Rossbach. Jeg skulle til å si det, markeringen jo ikke god når den ballen først går I stolp. Føyas må stoppes der, Bjørneby. Får en ny mulighet, Føyas. Og der Hakan, og det kan bli mål! Dårlig utnyttelse, det var ikke nok litt spissvinkel for Hakan. Men nå synes jeg Tyrkia, Nils Johan, kommer veldig med kampen. Kommer lett til her nå, synes jeg. Så kommer lett forbi både midtbaneleder vårt og også bak vår forsvarsfirer. Og det igjen en ny stor målsjans der hvor... Ja da, det på grensa til straffespark, og det var et godt norsk angrep igjen. Vi får se hva som skjer her på kontringa. Den farlig, det kan fort bli mål her. Nei, dårlig, ja. Konsentrert, ineffektivt har det vært. Feias det målskåreren som misbruker denne store sjansen på en god kontring. Igjen en dårlig tyrkisk avslutning med, som fra Feias I god posisjon. Se her, ser vi. Det kan være straff. Ser ut som det skal gjøre. Kommer heller ikke lenger opp enn på 9 poeng. Og det betyr at Nederland I hvert fall ikke kan få mer enn 15 poeng. For I dette øyeblikket det klart. Norge har slått Tyrkia 3-1 etter 2-0 ved pause. Og fort ned til Egil Olsen på indre bane for å høre Egils vurderinger av denne kampen. Ja, jeg vet ikke, Egil. Hva skal vi si nå da? 3-1. Det låter komfortabelt resultatmessig I hvert fall. Vi gjør mye bra og mye fornuftig, men det flere spillere som spiller.